kan jo vi komme I mange dager ute I desember allerede. Dagene, de går så fort. Det så spent jeg på at vi har fått noen julkort. Ja, det litt tidlig enn hjemme. Vet du, den var jeg ganske heldig med, altså. Her jo et julkort. Åh, jeg må lese først, skal vi se. Kjære Eli til meg, vet du. Nå blir du sikkert glad når du får et kort av meg. Da vet du at jeg tenker på deg. Så koselig da. Nå når vi skal julen feire, må du også hilse Teire. Teire? Åja, hilsen Theodor. Terje, mener. Og så koselig å få et kort av en Theodor da. Vet du hva det kortet her? Det har en Theodor laget selv. Det ser jeg. Nydelig jultre med glitter og stjerne I toppen. Så står det god jul, hilsen Theodor. Jeg vet ikke om hun ble ordentlig glad inni meg. Så. Sånn noe varme der selv. Så passet det så godt at jeg fikk kortet akkurat I dag. For vet du hva? Jeg har en Terje på meg. Lage julkort. Åh, du skal ha laget kjempefint etter en Theodor, altså. Åh, hva skyndte meg. Da reiter det ut, da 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 da. Vi maler et landskap med sli og hest. Da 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 da. Morgen du! Hei du! Hei du! Åh, nå må det være kaldt ut. Ja, men det godt og varmt her. Du, jeg har en overraskelse. Hva? Ja, liten overraskelse. Jaha. Kom med deg da. Skal ta... God jul, hilsen. Åh, Theodor. Det julekort for Theodor. Jo, så koselig. Vet du, se hva han skriver på slutten da. Ja. Nå når vi skal julen feire, Jaha. Må du også hilse Teire. Teire, det en ful? Det liksom deg det da. For at det skal rime det da. Teire, Teire. Ja. Han lik seg, han ja. Uten. Og nå skal jeg lage et kjempefint julekort henne. Tjukt av hjertet på. Ja, det ikke bare han. Det mange julekort vi må lage nå. Ja, det det ja. Til jul skal vi sende ut julekort. Til mange vi kjenner I landet vårt. Ja, til onkel og tante. Og bestemor Og alle som vi fikk kort fra I fjor Vi maler selv hvert grann Med gledelig jul Hilsen Ole Mann Jeg kjenner en dame I Hønefoss Hun sender så mange presanger til oss Og hun skal få kort med en høne på Som rød, som gul, som grønn og blå Hei og Bestemor helt oppe I hammerfest Jeg lager et landskap med slie og hest Og folk oppe I slien med bjeller på Tøvær og snøvær og fjeller blå God jul til bestemor Med hilsen fra meg og fra lillebror Bergen by Jeg maler en nisse med rød paraply Og nissen har kjelken med juletre på Og det skal tante Johanne få God jul fra alle mann Og hils Amandus og Kallemann Nå har vi mange fine julekort nå. Ja, kjempefint. Som vi har lagd selv. Ja. Dette Du.
Gi meg et grønt kort, for nå skal jeg vise deg noe kjempesnedig, altså, Terje. Grønt som det ikke er noe på fra før? Ja. Den? Dere er nemlig litt sånn hokus pokus, det er sånn. Ja, vent da, se, for å se til om du kan. Skikkelig hokus pokus kort. Tryllekort? Ja. Vi ser da. Er det det? Nå skriver jeg noen ting her. Åh, det syns jo ikke det, jo. Det er ingen som kan lese det. Hæ? Det er ingen som kan lese det der. Bare vent. Jeg sa det var hokus pokus, ikke sant? Jaha. Ja. Der står det ingenting. Nei. Nei. Her ser du absolutt ingenting. Nei. Men så tar man litt glitter, og så strøer den over hele kortet. Men det ble ikke noe bedre av det. Jeg ser jo ingenting, jo. Bare vent litt. Ja. Bare vent, du skal bli bra overrasket, jeg tenker. Ja. Sånn. Ja. Litt der. Hokus pokus filiokus. Vær snedig. Ja, det var nesten som en sånn tryllekunst. Det var flott. Ja. God jul, så god jul. Men Elin, nå skal jeg... Skal vi se. Nå tar jeg... Nå kan du se på meg nå. Ja. Nå tar jeg et helt hvitt ark. Her står det ingenting. Du kan se det. Ja. Ingenting. Overhovedet ingenting. Ja. Og så tar jeg et stearinlys. Ja. Og så gjør jeg litt sånn. Ja. Jeg ser ingenting til dere. Ingenting. Ingenting, ser du. Sånn. Jaha. Jaha, dette er nesten som en sånn hemmelig... Du kan skrive hemmelige beskjed også, sånn, skjønner du. Ja. Nesten, det er litt artig. Mm-mm. Men! Det er nesten like en som meg nå. Å nei, men nå skal du se. Å? Så tar jeg, og så har jeg litt vann på penselen. Ja. Så tar jeg... Man har godt med vann da, vet du. Ja. Sånn. Og så skal du se hva som skjer. En, to, tre. Terje, dere var snedige, ja. Se på den. Ja, hva? Flott. Lys laget av lys. Var ikke det fint? Det. Ja. Det var lurt å lære. Ja. Ja. Hvor skal du igjen nå, da? Skal du ut nå igjen? Hva trenger vi til kortet? Ja, vi trenger... Frimerke. Ja. Ja. Jeg går ut og kjøper det. Ja. Sånn. Ja. Der. Hadde gått så langt, Terje. Ja, hadde da. Jeg hadde da. Jeg må åpne skoen. Ja. Men Silje er ute da, så kan jeg lese om Naomi og Ariella så lenge. Husker du sist da Naomi skulle følge Ariella inn i landsbyen uten at noen så det? Ariella, visker Naomi. Jeg skal bare se etter om veien er klar. Ja, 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 jeg gjør som du sier, jeg, svarer engelen og står helt stille. Ariella har fremdeles teppe over seg. Det tror Naomi er ganske lurt, for engledrakten hennes skinner slik at hun dessverre er meget lett å få øye på, selv om det er lyse dagen. Naomi titter omkring seg. Hysj! Visker Naomi. Men det er så morsomt, visker Ariella tilbake. I paradis så leker vi også gjemsel. Men dette er ikke lek, dette er alvor, Ariella. Hva er alvor da? Ja, hva har dere ikke alvor i paradis da? Ja, men det har vi helt sikkert. I paradis da har vi nesten alt det. Hysj, hysj, hysj. Jeg hører noen, visker Naomi. Gjem deg godt, Ariella. Naomi stiller seg opp midt i veien for å møte den som kommer. Hun tenker at det er like godt å begynne å snakke med en gang, så blir kanskje ikke Ariella oppdaget. God morgen, sier hun høyt og tydelig. God morgen, svarer gjeteren. Han kommer fra markene og bærer et lite lam over skulderen. Hvor går du med lammet? Spør Naomi. Jeg bærer det hjem til eieren. Det er sykt, og det trenger hjelp. Kommer det til å dø? Nei, det vet jeg ikke. Kanskje dør det. Kanskje klarer det seg. Vi får se. Naomi synes synd på det lille lammet som kanskje skal dø. Hun har sett hvor glade lammene er når de leker ute på markene rundt byen. Kan du ikke hjelpe det?
Ikke jeg, svarer gjeteren. Men kanskje noen andre kan. Derfor har jeg tatt det med meg inn til byen. I det samme reiser Ariella seg opp. Hun begynner å gå mot gjeteren. Naomi ser henne i øyekroken og blir stiv av skrekk. Ikke gjør det, Ariella! Hvisker hun så inntrengende hun kan. Dette her blir nesten for spennende, dette her. Jeg håper det går bra. Kom inn! Kom inn, sa jeg. Ja. Det var rart, her var det ingen her. Ja? Brom, brom. Terve, se ned. Nei. Men er det deg da, Theodor? Ja. Ja, så hyggelig å få besøk av deg, du. Det var virkelig hyggelig. Da har dere fått julekort i dag. Ja, vi har fått et fint julekort fra deg. Ja. Ja, det har vi fått. Så det rimer litt, da. Du, ja, vi så det var veldig fint. Jeg skal ta deg lua, jeg. Ja. Sånn. Du, er Eli hjemme? Nei, hun er ikke hjemme, hun dessverre. Men det er flott at ja. Ikke Eli er for... Er det flott at ja. Ikke Eli er hjemme? Jeg skal vise deg noe hemmelig. Kom. Ja, vent, jeg skal bare få deg en jakka ordentlig. Du må hjelpe sånn. Meg å ta ut noe som jeg har utenfor døra. Ja, skal... Og sett meg ned, da. Ja, vel, ja. Sånn. Ta den. Nei, men... Ser du, den pakksangen der? Ja, det står... En pakksang? Ja, jeg tenker at en julepakksang ja, til Eli. Tenker du mener julepresang ja, til Eli? Ja, det heter det, men jeg synes det er moro akkurat. Å si litt rare ord av og til. Ja, vel. Hva i all verden kan dette her være for noe rart? Ja, nå kan du gjette. Ja, jeg gjetter på at det er en ishockeykølle. Brom. Gjette hva det er. Brom. Ishockeykølle var det ikke. Nei, inni pakka her. Brom. Vet du hva, Theodor? Det er ikke så lett. Hvorfor ikke? Nei, for jeg har nemlig ikke sett. Nei, det har jeg sett. Ja. Men skjerp deg nå. Ja, jeg skjerper hele tiden, jeg, Theodor. Og se hva ligner det på. Jeg synes det er vanskelig, Theodor. Jeg skal hjelpe deg litt. Ja, litt da. Det har summetom. Har det summetom? Ja. Da er det telefon. Ja. Ja. Det er telefon. Telefonen er god å ha. Ja, det har du rett i, Theodor. Mange Hvis ganger. Hvis du vil ringe hjem. Ja. Og i mange andre situasjoner også. Ja, hvis du er trist og lei deg en dag, brom. Ja, hvem kan du ringe til da? Så kan du ringe en venn. Ja. Brom, ring, sa du. Jeg ringer. Hallo. Hallo. Hvem ringer, mon tro? Ja, den ringer, mon tro. Jeg hører hvem det er, tror jeg. Brom, ja, det er meg. Ja, bare deg. Hallo? Ja, hallo? Det er bare meg som vil snakke med deg. I telefonen. Er ikke det fin julepresang da? Det er den fineste julepresangen jeg har hørt om. Men du, om, ja. Se der. Ja, nå ser jeg der. Der er en kontakt. Ja. Og den må inn i veggen neste. Vet du, vi har en telefonkontakt inne i stua. Theodor? For ellers så blir det ikke summetone, og da kan ikke Eli ringe til meg. Theodor? Ja. Kom igjen, vi går inn. Kom igjen. Kom igjen, Theodor. Ja, men kom igjen, brom. Hvis jeg husker riktig, da, så er det... Her skal... Ja, der er den, Theodor. Nå var vi heldige. Men da? Ja, da plugger jeg i den. Sånn. Nå er den plugget. Det ringer, Theodor. Tan, det ringer? Ta den, du. Nei, ta den, du. Det kan du ikke... Ta den, det er ditt hus. Ja, vel. Ja, hallo? Hallo? Har du en bjørn der? Om jeg har en bjørn her? Ja, Theodor, det er til deg. Nei. Jo, det er til deg. Svar da.
Brom, brom, hallo? Hallo, er det deg, Bjørn? Er det meg? Ja, det er det deg. Hvilken Bjørn? Ja, Bjørn Halvorsen. Bjørn Halvorsen? Nei, det er ikke. Si at det er feil. Si at det er feil? Ja, det er feil. Er det feil? Å, unnskyld da. Ta ut kontakten. Ja, det tror jeg. Men jeg skal... For ellers kommer det ringen og ringer her. Hele dagen. Brom, brom, det var feil. Altså. Men du, ja. Du må sette i den kontakten på julaften. Ja, for da skal jeg ringe til Eli. Ja, da blir sikkert Eli veldig glad. Ja, overrasket. Ja. Ja, men du, jeg skal jo ringe til deg også. Skal du det altså? Ja. Det var hyggelig. Da blir jeg glad også. Ja. Takk skal du ha. Du! Mm. Blir du glad hvis jeg sier at du skal få være med på noe som er litt spennende nå? Ja, da blir jeg veldig glad. Ja. Hva da? Theodor skal nemlig få være med og åpne kalenderen. Kom inn, Theodor, kom inn. Hei. Skal vi se hvilken... Å ja, vi skal åpne. Hvilken luke skal vi åpne der? Vi skal åpne luke nummer 7, men det er litt vanskelig å finne fram til disse her lukene, skjønner du? Jeg klarer nesten aldri å finne fram til der. Hvor luken... Hva sa du? Luke 7. Ja, hvor er den? Ja, se den. Der! Å, der! Ja, tusen takk. Det var godt jeg hadde med deg nå til. Ja. Sånn, åpner vi den. Brom, brom. Så fint at du vil følge meg hjem, Terje. Ja, men jeg er jo nødt til det, vet du. Ja, for det er litt mørkt nå i denne førhustida til selv for bjørner. Ja, men du vet at det kan være koselig ute i mørket også, vet du, hvis man er sammen med noen, ikke sant? Jo, hvis man er sammen med noen, da kan det være koselig. Ja, jeg skal bare... Du, Theo, du blender meg litt med den lykta di, skjønner du? Å, ja, men lukk en øye, da. Nei, men jeg kan ikke lukke en øye når jeg skal følge deg hjem, vet du. Skal så... lyse for din fot? Ja, fint, sett deg på skuldra mi, du. Sånn. Ja, og den store der. Og så mange stjerner der som lyser ned på Teire. Tenk om hver stjerne er en god tanke som menneskene tenker, du, Theodor. Det ville vært fint, det. Fortell mer. Brom. Du, hvor mange dager er det egentlig igjen til julaften? Mange dager er ikke det... Jeg tror det er 17 dager igjen. 17 dager, du grønne glitrende, jeg gleder meg. Jeg gleder meg til jul.